Anvendt statistikk. Vi fortsetter med kapittel 3 og skal nå se på regneregler for forventningsverdi. Vi deler forventningsverdien og ser på to situasjoner i denne videoen. Det ene er med én stokastisk variabel, og det andre er forventningsverdier med to stokastiske variabler. Så la oss starte med å se ved å presentere en setning om forventningsverdien av en funksjon av en stokastisk variabel, altså av en funksjon. Og når vi har det, en funksjon, sånn som vi ser her, så ser vi at forventningsverdien er for expectation av den funksjonen G, er da bare å ta det som står inn i argumentet inn dit nå, og så gange med vekta. Hvis vi ser på den fundamentale definisjonen av forventning av en stokastisk variabel x, så ser jeg at når det står x der, så står det også x der nå. Og der ser vi nå utvidelsen av den fundamentale definisjonen her, nemlig at når vi har da en funksjon av en stokastisk variabel, x, så er det da den funksjonen som inngår her innenfor summen. Men legg også merke til at vekta er den samme. Det er altså verdien, eller det vi tar forventningsverdien av, som da kan endre seg. Og det her er da det diskrete tilfellet, og det her er det kontinuerlige tilfellet. Og som vi har sagt i flere videoer, det er da at fra å gå fra diskret til kontinuerlig, er å gå fra en sum til et integral. Vi har noen regneregler for forventningsverdi. Og jeg har lyst til å bare skrive opp da den fundamentale definisjonen av forventningsverdi, både på en diskret og den kontinuerlige. Fordi at de regnereglene vi nå skal presentere, de ser vi nesten umiddelbart ut ifra definisjonen av forventningsverdi. Derfor så har jeg dem på toppen av sliden her. Så la oss gå i gang. Forventningsverdien av en konstant er konstanten selv. La oss bare tenke oss hvorfor. Jo, at hvis da for eksempel den der er en konstant A, for her er jo da x1, altså verdien er konstant hele tiden, så går den utenfor integralet, og vi står igjen da kun med summen av punktsannsynligheten, men den er jo normert, og da ligger 1. Derfor så er det bare den A-en her, eller x-en da, som blir A her nå, som går utenfor. Så vi kan si det sånn at den går utenfor sånn som dette, og blir bare A. Altså forventningen av en konstant er konstant, forventningen av 37 er 37. Hvis vi skal ta forventningsverdi av en sum her, av en stokastisk variabel av en konstant, så blir det forventningsverdien av den stokastiske variabelen pluss forventningsverdien av konstanten. Og det er nesten så vi kan bruke en distributive lov her, at E1 virker først på x-en, den der, og så virker E1 på A-en etterpå, men E av A vet vi jo derifra, E og A, og dermed så får vi også den lov nummer to. Når jeg sier virker på, så kan vi bare tenke på hva E er for noe. Jo, det er en sum, eller E-en er da et integral. Og da vet vi jo det at hvis det som står inni integranten her er en sum, så vet vi at det er samme som summen av integralene. Det kjenner vi fra matematikken. Så utifra det faktum at forventninger er definert med en sum eller en integral, så vil ikke dette komme som en overraskelse. Så vi kan bare tenke på det at det er nesten som å bruke pilmetoden her. Altså den distributive lov. Så ser vi det at her nå er det her bare en konstant, så den kan vi da sette utenfor. Det er akkurat det samme som om det har vært en konstant her og en konstant her, så kan den sette utenfor integralet, sånn som dette her. Og det er nettopp det som skjer her, at a-en går utenfor. Og vi kan kombinere disse to her, at ax pluss b, da ser vi da at det er egentlig bare at en virker på x-en, kan vi si. Så det er en måte også å huske på det på, at operatoren e, eller, som er da et integral eller en sum, den har da virket på store bokstaver, altså den stokastiske variabelen x, ikke konstantene a og b, annet enn at det er forventning av en konstant, er fortsatt samme konstanten. Så vi ser at
vi har brukt setninga foran, nemlig at det her er egentlig bare spesialtilfeller, for hvis vi har her en funksjon av stokastiske variabler, så er det bare samme som å ta den funksjonen og gange med vekta. Så vi ser her at vi kan si at her er g av x-en lik a. Her kan vi se på g av x-en lik x pluss a. Her kan vi se på g av x-en som a gange x. Og her kan vi se på g av x-en som ax pluss b. Så, sånn sett så er dette her den litt generelle fundamentale setningen, og disse fire her er spesialtilfeller av den generelle. Spesialtilfeller, og det her er da mer generelle. Mer generell enn spesialtilfellene, naturlig nok. La oss se på et konkret eksempel om fotball og bonusavtale per mål. Spillerne i Kristiansund ballklubb, KBK, får bonus per skåret mål. La X være antall mål som KBK skårer i løpet av en tilfeldig valgt kamp. Og la oss anta at X-en da, som er antall mål skåret i løpet av en kamp, har følgende sannsynlighetsfordeling gitt ved denne her. Da kan vi spørre, finn forventet antall mål som skåres av KBK i løpet av en tilfeldig valgt kamp, altså det vi spør om er E av X. Da kan vi løse den på følgende måte. Først så skriver vi opp, altså bokstavformen, forventningen av en stokastisk variabel, det er da verdi gange vekta. Og deretter må vi da summere, ser vi, fra 0 til 5, for vi kan score fra 0 til 5 mål. Det var sånn modellen var presentert i oppgaven. Det ser vi her, for det er altså, vi kan score 0 mål og helt opp til 5 mål. Det går an å score mer enn 5 mål, men vi har forenklet matematiske modellen her da, for like at det ikke skal bli for mye regning. Så av den grunn så ser vi at vi starter på 0 mål og opp til 5 mål. Her nå. Og så setter vi inn tallene. Jo, men da er det verdien gange vekt, verdi gange vekt, verdi gange vekt, oppover sånn som dette her. Og så til slutt bruker vi kalkis, og da får vi 1,8. Det betyr at forventet antall mål som skåres er 1,8. Og legg merke til det at 1,8, det er jo ingen lovlig verdi for x. Fordi at vi har 0 mål, 1 mål og 2 mål. Det går ikke an å score 1,8 mål. Men vi går an å snakke om hva vi forventer at de skårer. Og det kan være en verdi som ikke er en del av verdien som x kan ha. Det var det vi har sagt tidligere. Så her er et eksempel på det. Legg også merke til, som vi har sagt før, at først bokstavformel, deretter så setter vi inn tall, og til slutt bruker vi kalkulator, Google eller GeoGebra eller noe annet. Dette er en bra og ryddig måte å løse en oppgave på, slik at det ikke går rett på tall, for det er det mange som blir fristet til å gjøre. Så bonusen. La oss anta at bonusen er gitt ved B er lik C, x i andre pluss D. Der altså C er 750 kroner, er altså en konstant. Og D-en er også en sånn grunnbonus da, på 1500 kroner. La oss bare si det. Og da ser vi her at hvis vi skal nå forklare hvorfor B er en stokastisk variabel. Dette er egentlig en ganske djup oppgave, og det er ikke det som er meningen her nå. Men jeg lager en oppgave for å illustrere et poeng, nemlig følgende. Jeg tar nå og skriver opp den her. B er lik C gange X pluss D. Og da er poenget det, at siden vi vet at det der er en stokastisk variabel, så vet vi at du kan si det at i andre skal det stå der. Siden vi vet at x er en stokastisk variabel, så vet vi også at det uttrykket her må være en stokastisk variabel. Og siden høyre siden er en stokastisk variabel, så må også venstre siden være en stokastisk variabel. Med andre ord, en kombinasjon
av stokastiske variabler er fortsatt en ny stokastisk variabel. Så da ser vi at b'en her er da en stokastisk variabel. Som sagt, dette er for at vi skal ha et reflektert forhold til at hvis vi har generelt har en ligning venstre side lik høyre side, så betyr det at hvis det er den type matematisk objekt som er på venstre side, det må da også være det samme type matematisk objekt på høyre. For eksempel, hvis venstre side er et tall, så må også høyre side være et tall. Hvis venstre side er for eksempel en vektor, så må også høyre side være en vektor. Hvis venstre side er en stokastisk variabel, så må også høyre side være en stokastisk variabel. Og tilsvarende kan man si, hvis venstre side er matrise, så må høyre side også være matrise. Det er litt av poenget med denne oppgaven her, selv om det å forklare hvorfor en kombinasjon av stokastiske variabler fortsatt er en stokastisk variabel, kan gjøres ganske teknisk og komplisert, så var det det som var intensjonen med denne oppgaven her. Så en funksjon av en stokastisk variabel er bare en ny stokastisk variabel. En sånn one-liner er da tilstrekkelig her nå, og bare for at vi skal tenke litt på den venstre- og høyre-side-problematikken som vi nå nettopp gikk gjennom. Hva er forventet bonus for en tilfeldig valgkamp? Da skal jeg regne ut E av B. Og siden vi nå nettopp har sagt at bjørnar, altså bonusen B, er en stokastisk variabel, så gir det mening å snakke om forventninger av en stokastisk variabel. For det vi tar forventning av er en stokastisk variabel. Så løsningen blir da, vi starter med å bare skrive opp uttrykket for bonusen, for det er greit å ha det foran seg lett tilgjengelig. Og da vet vi at E av bonus, da setter vi bare inn den bonusen inn der, og da det er nettopp det vi har gjort her, og satt inn den bonusen inn her nå. Og det er nå vi da må bruke de regnereglene som vi nå har nettopp har gått gjennom, for å se på å regne ut uttrykket der og regne det ut. Med andre ord, her ser vi at vi har regnereglene, og vi ser da at når vi har en konstant, sånn som her nå, så går den utenfor, så vi kan allerede sette den konstanten utenfor ved å henvise til denne. Når vi ser, her har vi en lineær kombinasjon, eller en sum av stokastiske variabler. Det er jo nesten akkurat sånn som et integral, sånn som vi vet, så vi kan bare ha det som en huskeregel, at vi kan nesten se på det som en distributiv lov, i den forstand at en virker da på hvert enkelt av leddene, men så vet vi at forventningen av en konstant fortsatt er en konstant, dermed. Så ser vi at den C-en der går utenfor. E-en virker bare på stokastiske variabelen, og så virker E-en på David, men vi vet at E av David er bare fortsatt David, der David er en konstant. Så da har vi på en måte forenklet litt uttrykket og gått derifra til dit. Så ser vi at vi trenger den der, for den der kjenner vi jo, den tror jeg var 750 kroner, og den der tror jeg var 1500 kroner, mener jeg å huske. Og da ser vi at da er det bare den der som vi mangler. Så da tar vi den ut og ser på den separat for seg selv, og lager egen blokk av mellomregninger. Og da bruker vi det teoremet som sier at det som står her, hvis dette er en funksjon av stokastiske variabler, så er det da verdien her som endrer seg med x i andre, så blir det x i andre her også, mens selve vekta, sannsynligheten, er uendret. Så det er det som står inni her, inni parentesen til x-en, den påvirker da den verdien her, slik at vi får x i andre, siden det står x i andre der, så står det også x i andre der. Og da kan vi ta og skrive ut, fordi at vi kjenner nå fordelingen, den var oppgitt i oppgaven, og da vet vi at det er verdi i andre, for det står der, legg merke til det, så det er en der nå, i andre, og så tilhørende vekt, så er det da verdien der, 2 i andre, og tilhørende vekt, verdien 3 der, i andre, for det står i andre der, og tilhørende vekt, og det gjør vi da med alle verdiene fra 0 til 5 i dette tilfellet. Regner på det, og får 5,3. Og da ser vi at den 5,3 her, den da bare setter vi inn her nå,
Og da går vi liksom tilbake til hovedregninga vår om vi vil, og setter det inn her nå, da, for da har vi alt vi trenger. Alt i alt så blir det her, E av B var litt uttrykket der. Vi setter inn da for C lik 750 kroner, og D lik 1500. Da ser vi at C er 750. Den der har vi akkurat regnet ut, 5,3. Den daven der er 1500, og da blir bonusen 5475 kroner. Dette betyr at forventet bonus per kamp for en KBK-spiller, eller for KBK, er da 5400. Så skal vi ha en setning om forventningsverdi av funksjoner av flere stokastiske variabler. Da ser vi at hvis vi har en funksjon G som mapper da fra R i R2, det betyr at hvis vi har en x-verdi og en y-verdi, så vi får to ingredienser inn i funksjonen vår, kan vi si, sånn som vi har lært om i matematikken, så får den mappet den da til reelle aksen. Altså to tall inn, ett tall ut. Her ser vi at vi da har R2 her nå, fordi at vi har to stokastiske variabler, men det vi får ut med å ta to ingredienser inn, det er ett nytt tall, ikke to. Men da ser vi som før at hvis vi har da flere funksjoner med flere variabler, så ser vi at da blir det her nå den simultane sannsynlighetsfordelingen. Og igjen da, så ser du at det som står inne i argumentet til E, det er det som blir påvirket. Altså det er verdien som står inne her, som er korrelert med det som står inne i parentesen til E, mens selve vekta er alltid den samme. Den blir ikke påvirket, den er det den er, så å si. Og tilsvarende her, da har vi det i det diskrete tilfellet, og så har vi det kontinuerlige. Kontinuerlige tilfelle. Og det ene er en sum, og det andre er et integral. Så dette er en viktig setning, for det gir oss mange viktige formler for forventningsverdi av funksjoner av flere stokastiske variabler. Men igjen da, så ser vi at det er litt abstrakt sånn som det står her, men når vi ser på konkrete eksempel, så skjønner vi at dette her er faktisk en viktig setning. Og dette er litt av poenget her nå, at vi er nødt å ha et maskineri, en teori i bakgrunnen som vi henviser til av definisjoner og læresetninger, og så kan vi bruke dem etter at vi har det maskineriet rundt oss. Så før vi kommer til eksempler, så virker det litt, både litt abstrakt og litt vanskelig å forstå, men jeg håper og tror at brikkene faller litt på plass når vi ser på konkrete eksempler. En ny setning da, om forventningsverdien av summen er en sum av forventninger, er en veldig viktig læresetning som sier følgende. Nemlig at hvis du har forventning om AX pluss BY, så kan vi nesten se på det igjen da, som en huskeregel med den pilmetoden, eller mer presist sagt den distributive lov, at E går og virker på X-en mens konstanten går utenfor, og E-en går da og virker på Y-en mens igjen da, konstanten går utenfor. Så det betyr at den A-en der, den kommer utenfor her, og den B-en der, som er da konstanta, kommer utenfor her nå. Slik at E-en virker på X, og E-en virker på Y, og de store bokstavene er da det som representerer stokastiske variabler. Denne setningen her kan da utvides til ikke bare to variabler, for her har vi X og Y, altså to variabler, og da blir den sånn som dette her. Summen av hvis vi har N variabler, så kan vi bare sette summen utenfor. Dette er en kompakt måte å skrive formelen på. Jeg har lyst til å skrive denne ut, for da er den mye mer forståelig. La oss gjøre det. Uten summetegnet så får vi. Hvis vi da har forventning av x1 pluss x2 pluss xn, sånn som dette her, så ser vi at da tar vi bare e av x1 pluss e av x2 pluss e av x1. Altså den e-en virker på hver enkelt av disse x-ene her nå, atter en gang, nesten som om det var den distributive lov, sånn som vi har lært om i matematikken. Og det er ikke noe overraskelse som sagt, for vi vet at forventning er per definisjon da bare et integral i det kontinuerlige tilfellet, eller en sum eller diskret. Og da vet vi at vi kan ta ledd for ledd, i summen innenfor integranden, eller ledd for ledd, innenfor summen, innenfor det som står i summen.
Så la oss da ta en setning om uavhengighet og forventningsverdi som er veldig viktig og blir mye brukt. Dersom x og y er uavhengig, så her har vi altså en læresetning som har en veldig viktig forutsetning. Etter en gang, dersom x og y er uavhengig, så gjelder at e av x er da bare produktet av x alene ganger produktet av y alene. Det er ikke generelt sant, som sagt. Det gjelder hvis og bare hvis de er uavhengige. Så dette her er faktisk også en test på uavhengighet. Og jeg har lyst faktisk at vi skal se litt på beviset her. For det er såpass kort og enkelt, selv om det virker vanskelig ved første øyekast før vi får se på det. Definisjonen av uavhengighet, jeg har lært om tidligere, at da betyr det at den simultane, om du vil, todimensjonale, bare for å ha det som en språkbruk da, et litt hverdagslig, litt løst språkbruk, todimensjonale funksjon med to variabler, x og y, det kan skrives som et produkt av to endimensjonale, separert. Og det er ikke alltid at de kan separeres. Overhodet ikke. De kan bare separeres, som sagt, hvis de er uavhengige. Det er det som er definisjonen på uavhengighet. Men hvis de kan det separeres, x og y, da skal vi ta og regne ut den venstre siden her og se om vi får høyre. Da vet vi at per definisjon så er jo forventningen av x ganger y, det er jo den karen der. Men da vet vi at vi kan da skrive ut den her, sum over x, sum over y, x ganger y. Men hvis da den blå her er uavhengig, altså kan skrives som et produkt, så blir det her f av x gange f av y. Og da ser dere, da kan vi samle alt som har med x å gjøre for seg selv, for da kan vi bare samle det på denne måten, og si at en parentes her samler alt som har med x, gange, sånn som dette her, alt som har med y å gjøre. Og da ser vi at, ok, da har vi alt som har med x, for det kan vi da separere, det er den, og den, og den der, f av x. Og så kan vi gjøre det tilsvarende her med y-en, vi tar y der, y der og y der nå, så disse der må være sum over y, y gange f av y. Men da ser vi jo at den karen her er jo ingenting annet enn e av y, og den karen her er jo ingenting annet enn e av x per definisjon. Med andre ord, da står vi igjen med her e av x, sånn som dette, gange med e av y, sånn som dette. Og da har vi vist at vi har startet med venstre side, og vi har kommet frem til høyre side, og da har vi vist setningen. Grunnen til at jeg tok det beviset her, er flere grunner. Det ene er at jeg har lyst til å vise dere hvordan et matematisk bevis foregår i noen tilfeller. Og her ser dere at det var bare to linjer med regning, så var vi i mål. Vi bruker definisjonen, og som en konsekvens av definisjonen, så ser vi at forventningen av produktet er bare produktet av forventningen. Det har vi nå vist. Det andre er at jeg vil at dere ikke bare skal bli presentert læresetninger. Jeg vil også at, og liksom da bruke en sånn blindt og mekanisk. Jeg har lyst til å ta dere med litt behind the scenes. Slik at vi gir dere et innblikk i hvorfor det er sånn det er. For har dere den mer dype forståelsen, så vil dere i mye større grad være i stand til å forstå og løse oppgaver og forstå det store bildet. Så det er flere gode grunner til å av og til gjøre noen bevis for å forstå hva som foregår under panseret. Så la oss bare da summere opp denne videoen. Vi har sett nå på forventningsverdi. Og vi har sett på én stokastisk variabel. Og utvidet det og sett på tilfellet med to stokastiske variabler. Når vi hadde én stokastisk variabel, så hadde vi at forventningen av en funksjon, det er bare å ta funksjon og summere diskret tilfelle. Og tilsvarende har vi her, når vi har to stokastiske variabler, så gjør vi det helt analog. Så legg merke til hvor likt det er. Men forskjellen her er at her har vi da på en måte, siden vi har her en, som vi sier da, endimensjonal funksjon, så har vi da også en endimensjonal vekt. Selv om endimensjonal og todimensjonal er litt hverdagslig språkbruk, som sagt, men her har vi en todimensjonal, med det mener jeg at det har da to variabler, stokastiske variabler x og y. Og da ser vi også at den tilhørende vekta er todimensjonal.
Så vi ser at det er en symmetri her. Og det er, her ser vi at vi har da bare en sum, men her har vi en dobbelt sum. Vi må summere både over den ene og den andre, så vi har en todimensjonal, altså to stokastiske variabler i det tilfellet til høyre. Dette er altså diskret tilfelle, og dette er da kontinuerlig. Så vi tar diskret her, og kontinuerlig. Så her ser vi en enkel sum går over til et enkelt integral. En dobbelt sum går over til et dobbelt integral. Så om du vil, en dimensjonal der, to dimensjonal der, og to dimensjonal der. Og da har vi faktisk et to integral. Og vi har her ett integral. Så jeg håper at den der oversikten her viser dere litt om symmetrien i teorien, hvordan det naturlig utvider seg, og at dere ser litt om systemet, så utvider du en plass der til dit nå, så må du også utvide der inne på vekta eller sannsynlighetsfordelingen.